en utstilling som heter Elektromagnetisk moderne kunst i Nord-Europa. Og det er Henny Onstad sin storsatsning denne høsten her. Det er en kjempesatsning med over 150 verk. Moderne kunst fra Nord-Europa og Baltikum, Skandinavia spesielt, som vanligvis ikke samles i en utstilling. Det mange ikke vet var at kunstnere i mellomkrigstiden fra disse områdene var svært aktive på den internasjonale kunstscenen. Men det var nok det at når de kom tilbake til sine hjemland, så opplevdes det ofte ikke denne kunsten som de drev med som aktuell. Altså den ble liksom avslått, sånn her i Norge for eksempel, så ble den avslått som å være uaktuell fordi den var alt for internasjonal. Og det er jo veldig interessant sånn i forhold til i dag, for i dag er det jo det man streber etter, altså det som er felles og internasjonalt og globalt. Det er jo ofte et sånn kvalitetsstempel på en kunstner, at den har noe som er aktuelt i mange forskjellige land, mens den gang så var nok kunsten mye mer knyttet til identitetsbygging og nasjonsbygging. En måte å lese moderne kunst på er å se på den som en utvikling fra representasjon, altså at kunsten representerer den synlige, virkelige verden, og frem mot en sånn total abstraksjon, hvor kunsten har verdi i seg selv, og hvor former og farger ikke representerer noe annet enn seg selv på lerretet. Og i denne delen av utstillingen så er det ulike kunstnere som er samlet fra de ulike landene, som viser hvordan de alle deltok i det, uavhengig av land eller bakgrunn, eller mer personlige interesser. Det som er fint med den utstillingen her, at for første gang så får man anledning til å se disse baltiske og disse skandinaviske kunstnerne samlet, for å se på hvordan de på forskjellige måter svarte på mange av de samme spørsmålene. Altså både når det gjelder motivkrets, når det gjelder uttrykk, når det gjelder inspirasjon, så ser man at de har veldig mye til felles, men samtidig så er det lett å se at det handler om litt forskjellige ting. Så vi ønsker å gi publikum en mulighet til å selv sammenligne og danne seg et bilde av de ulike kunstnerne og hva de var interessert i.